Nå er det ikke lov å le. Var ikke? Kom da! Kom da, nesespray. Jeg må finne nesesprayen min. Oh my god, oh my god, oh my god. Hvilket dyr er det som hater å dra på tivoli? Antilopen. Hvordan formerer fanger seg? Vet ikke. Celledeling. Brenne! Jeg får det ikke opp, du må komme og hjelpe meg. Vent da! Hvilket havdyr er det mest grådigste? Er det mitt kreps? Hvilken er den raskeste mustasjen? Trønderbart. Umiddelbart. Hvilken by er den morsomste byen? Praha! Hvem er den mest smittefarlige rapperen? E. Coolio! Marianne! Ja? Marianne! Ja? Nei, vi må få filmet den greien her, så du må komme. Ja, jeg skal bare ha en donut. Ta med en til meg også. Hva er skalldyrenes favorittprogram på fredagskvelden? Vet ikke. Gullreka. Hva kalles verdensmesterskapet i hårbørsting? OL-floka. Glem det! Ja! Au! Så, ok. Det var en gang en tørrfisk, som satt i toppen av en lyktestolpe. Og så kom det en hai gående forbi. Og da ropte tørrfisken, hei hei! Da svarte haien, at du tørr, fisk! Hva heter trollmannen i den afrikanske versjonen av Ringenes herre? Gandalf. Hvorfor er ponyene på Shetland så små? Jeg vet ikke. Fordi de bare spiser lav. Hva er det som er glad og sur samtidig? Jeg vet ikke! Glad og sur! Skal du ha sjokolade? Tusen takk! Ta gjerne flere biter du, kjære deg! Jeg vet ikke! Helvete! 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 Fly on the wings of love! Fly!
Hvilken blomst er det mest tullete? Jeg aner ikke. Tulipanen. Hvilket vaskemiddel er det morsomste vaskemiddelet? Jeg har ikke peiling. Salo. Maria? Ja? Du vant.